Ja, hallo, da det en ny dag, og Kolbjørn har ringt meg og sagt at delene til Supraen ferdig, så da tenkte jeg å dra på og hente dem. Men først så må jeg levere han lille apekatten her sånn i barnehagen. Venter du på å komme i barnehagen? Ja! Ja, så bra! Da drar vi da! Ja, du får rusle på det. Det er alltid morsomt med nylakkerte deler, altså. Det blir helt strøkent, det. Er det godt, du? Spørs hvor lenge det blir så strøkent, da. Ja. Å, fy. Rakkestad slangeservice har gjort det igjen. Veldig bra, Kolbjørn. Dette blir moro å montere. Jeg har bare fått slengt ut i bilen, da, så får vi se hvordan det går. Tusen takk for hjelpen, Kolbjørn. Bare trevlig. Kjempebra, nå skal jeg hjem og montere. Moro. Stå på. Jo. Da har vi montert en original Supra-vinge på bilen, og det var kjempelett å montere. Det helt perfekt med originaldeler, det ikke noen tilpassning i det hele tatt. Bare skru rett på, fire skruer. Han ikke strøken, men jeg synes det ble kjempebra, ja. Det jo noen hakk her fra tidligere, så vi brydde oss ikke noe om å fikse på sånne ting på en sånn bil. Vi vil bare ha riktig farge, så det ble kjempebra. Så nå det frontfanger og sideskjermer som skal på plass. For noen år siden så jobbet jeg her på Vide Industrier, her jeg leier. Da jeg ikke hadde noen annen jobb, så var jeg her. Det var utrolig hyggelig, og jeg husker hver fredag så hadde de vafler klokka 9:30. Og når jeg står her og jobber nå, så kommer Kristine inn her og sier at nå det vaffel. Så dette utrolig hyggelig å bli invitert på vaffel her på gamle jobben. Og til alle bedrifter anbefaler til å gjøre en sånn ting for ansatte sine med å lage vaffel eller gjøre noe enkel ut av en rett før helgen eller sånn. Det bra arbeidsmiljø, og det setter nok alle veldig stor pris på. Jeg husker det var utrolig, utrolig hyggelig å sitte og spise vaffel på fredag. Så stopper jeg litt her med skruing, og så går jeg inn og skal spise litt vaffel. Sånn, da har jeg fått på de to nye skjermene og frontfangeren og vingen som Kolbjørn har lakkert for meg. Det vi også har montert på en skliplate. Jeg var oppe hos Preben Lunde, Buldre Racing Team, de har laget noen skliplater til forskjellige biler sine, så kjøpte jeg en sånn plate for å beskytte radiator og fronten her. Det veldig, veldig bra for å ikke ødelegge radiator. Så bilen, nå ser bilen mye mer heller ut, riktig farger. Nå er det bare å få på en ordentlig hjul. Vi har også montert inn selvfølgelig hydraulisk håndbrekk og et sparkoratt som jeg har i GT86en min. Vi kommer til å kjøre med originalstoler inntil videre, på grunn av at dette en budsjettbil. Jeg skal ikke bruke noen penger på denne. Petter har også sveiset inn et bur. Halvbur. Det blir veldig, veldig bra. Denne bilen hadde også en sånn merkelig startsperresak som var ettermontert. Så vi måtte holde en sånn sensor opp ved rattet der før man skulle starte, så det var alltid noe kluss med det. Så jeg
Så Petter var på saken og fikk røska ut det og kobla om og lodda og styra og teipa og noe som ikke jeg skjønner meg noe til. Og han fiksa det og bilen starta etterpå uten den, så det jo kjempebra. Mindre dildal, det var mye ledninger oppe i pedal her og det så egentlig faen ikke ut, så, men det ble veldig bra. Takk for det, Petter. Det var kjempebra. Så det vi ønsker oss nå, det egentlig, vi kommer til å kjøre med disse her. Men bremsene begynner vel å bli litt rustne. Klossene veldig bra, men det de greie nok. Originaleksosen fikk jeg solgt bakdemperne og solgt noen interiør, så da har jeg finansiert en ny eksos. Fikk en veldig god pris på det, så da gikk jeg i null der. Ja, da har du fått en oppdatering på Supraen. Dette ble kjempebra, det vi har montert. Tusen takk til Kolbjørn hos Rakkestad Slangeservice. Da tenkte jeg å avslutte denne episoden. Lik filmen, kommenter og abonner på kanalen, så ses vi neste gang. Ha det bra!